Hei Omar, nå standa vi her i Miksson nere i Djupmure. Vi tar med en gledelig tynt noen at du holder frem med hva vi. Lukker vi til deg. Takk for det, ja. Jeg husker jeg bryr vi å spørre deg. Hva er det beste minne fra når du her i hva vi? Beste minne? Det er veldig gode minner. Jeg vil sagt at 6-1 sier det når Dynamo Tbilisi i Europa. Ja, det var langt kjørt, det var glemt. Og så selv om det er den minnelige dæren hver vi finner FMIT i Fjøru hus her ved Djokmor. Det var eisene som stendte rett i minnen, og det var verensklass. Ja, velnående for å skapa flere minner sammen. Jeg husker Østene, hva er helt til to i beste innlæst til Hesson Køyli? Hvor er dette Køyli så godt som det? Ja, det er nekva grunder. Jeg husker at sammansetningen og kemien i middelspillene det er veldig godt. Og vi har nekva spillere som har imiske innleggere, og ja, vi har nekva spillere som kunne nekva imiske, og den sammansetningen gir dere veldig farligere i begge offensivt og defensivt av vøtlene. Og det er skiftet om å fele fullt av vinner. Vi vil vinne først og fremst, og til nesten ene korean prøys, og til sast atter i nesten kvendest vi spiller, så det er vi en ekv. Ja, og hva var det som fikk til å holde frem, og hva vi tenker tror jeg det skjedde? Ja, altså, nå har vi vært kjøtt. Ja, det heter Ari Lee, og det tror jeg, og ja, jeg har faktisk vært øyelig av nøkter, så jeg har ordentlig lever for togene her på et, og jeg ville faktisk kjære at togene kom til en enda, så jeg ble bjør over at fortsatte her på en, så ville jeg gjerne fortsette så lenge som jeg slapp. Og til next thing, altså her, godt venner å ta med på plass, fantastiske høvesvenner, og nekker øyelig gode spillere, og ja, tar spillere er faktisk fantastiske personer, jeg klitser øyelig vel sammen med nekkerne av dem, og er en god li-eint i Kjøkkenhåpen. Så jag tror att öliga väl och på nästan från annan stan mat man kan också, så tror jag också att vill du gärna fortsätta. Ja, och omstöna är det blå kanske bara eller där blå när så går det att tisla för frats. Nej, omstöna är ja, nej, det är ju chimse att ta ju kom ta skifte vid som det här i brö och ja, det näck blott så jag ni kom och ja, och där pullar en pika bara en vi och kött kanske en för jag eller nästa år kommer vi för att börja bruka en egen vötl, kommer att träda allt och jag vet att vi förelägger att träda att vi stöter och nere på ett och ja, tischen är bara gå och ja, vi är faktiskt rättligen för källare som släpper att spela här på ett så då är också att ja, jag tror att vi vill väl att fortsätta. Tack för allt, Mar, och gå ett nu igen. Tack för det.